好好吃嘛。Bra kast av Madeleine. Mathias skal forsøke å jobbe seg rundt. Madeleine jobber for et armben. Veldig bra. Matte, liten pause her. Rette på draktene. Få på plassen. Klare. Hasj med. Bra forsøk av Mathias. Madeleine jobber for et armben. Jeg så jævlig sterk. Det bra, Matte. Nå har vi fått to tappinger her. Du får hånda. Ordne draktene. For en ondt lite monster. Er vi klare igjen? Hasj med! Bra kamp om grepet her. Det kast fra Madeleine, som holder et holdegrep. Det er bra. Enda en tap-out. Da har vi tre stykker. Matte, reiser dere opp. Legg her igjen nå. Legg her igjen. Ordne drakta. Klokka. Klokka sier ifra. Klare, hasj med. Bra kast av Madeleine. Mathias jobber for en kvaling, tror jeg. Matte! Første runde er over. Da har vi to minutters pause. Men dere må reise dere opp og hilse. Takke for første runde. Opp og bjena, Mathias. Bukke. To minutter pause. Hva føler du nå, Mathias? Ja, kjent. Du er ond. Var det tungt? Ja. Ja, fy faen. Var det verre enn det du hadde forventet? Selvfølgelig var det verre. Hvordan er det for bank av en som er 30 kilo lettere? Ydmykende. Ydmykende, og i tillegg en jente? Ja, det er vel kanskje, jeg vet ikke, jeg har ikke sjekket. Skal du få lov til å få ordet? Jeg har ikke noe. Og det her driver du med helt frivillig. Ok. Det var tre kamper som du vant der egentlig. Ja, eller fire eller fem. Er du overrasket da? Har du tatt så lett? Ja, egentlig. Du har ikke sett engang? Nei. Ok, tips for omgang nummer to her. I omgang nummer to så skal du spare enda mer på kreftene. Du har veldig fine teknikker. Ikke noe å si på innsatsen din, men du skal spare enda mer på ressursene. Og så skal du ta det mot slutten av kampen. Det er mitt tips. Ja, for jeg føler på slutten at det er veldig mye mer å gi. Ok, men når du kommer ned der, hva burde jeg gjøre da? Da er du veldig etter armen min. Ja, det er fordi du strekker armen veldig. Det er bedre hvis du jobber litt tight. Ja. Pass på halsen din. Ikke strekke, for da er det veldig lett å ta armen.
Ok, så ikke strekke, holde armen tett inntil meg. Det klart for omgang nummer 2? Ja, allerede. Vi på tide. Da. Da starter dere utenfor matta. Ok, da vi klare. Runde nummer 2. Bok dere inn. Hashme! Jeg vet hva som skjer når jeg begynner her. Et holdegrep av Madeleine, som jobber seg videre, antageligvis mot et armben eller en kveling. Ja, da har vi en tap out, Matte. Ja, sjette kampen, Matte. Veldig bra dere, opp på bena. Vi klare igjen? Hasj med! Kom igjen! Bare start, hasj med! Fine forsøk av Mathias her. Madeleine har festet et holdegrep. Mathias må jobbe for å komme seg ut. Madeleine jobber videre for en armben eller kvaling. Madeleine prøver å snu for å komme I et holdegrep. Der har vi et godkjent holdegrep. Jobber mot et armben. Mathias holder igjen. Lenge her igjen da. Og der har vi tap out nummer 2. Matte, opp på bena. Ok, Matte, opp på bena. Takk for kampen. Utdeler vi seieren med, jeg tror det ble 6 tap out til Madeleine, og en veldig bra innsats fra Mathias. Hei, Karl. Du flink. Var det bare andre runde? Andre runde så begynte jeg helt på ball. Du ekstremt slitt nå? Jeg helt ferdig. Hvor mye tror du har I puls? 180, 90 kanskje. Jeg ikke sliten I det hele tatt. Det veldig bra for deg. Nei, jeg koser meg nå. Det veldig deilig. Ja, det altså en jente som veier 50 kilo, jeg veier 80 kilo. Kaster meg rundt som en liten filledakke der. Trodde du skulle bli så lett? Nei, trodde jeg egentlig kanskje det skulle være litt mer motsatt. Kunne du gjort det enda lettere for deg selv? Ja, jeg kunne det. Ja. Men må ha litt bra fart. Litt så. Ja, I hvert fall ingen tvil om hvem som ble den store vinneren her. Og hvem som ble den store taperen, det I hvert fall ikke noe tvil om. Jeg har lært en leksa at de kanskje ikke skal være så storkjefta, selv om det bitte små jenter. Har du noen gang du drømmer om at det skal komme noen overfall? Nei, jeg har ikke en drøm om det, men jeg tror jeg veldig forberedt hvis det skal skje.
Det hjertelig takk til alle dere som... Har det kommet inn noen spørsmål på Facebook-siden vår, eller? Jeg regner med at det kommer... Jeg regner med at det kommer... Kommer til å få så mye juling. Ja. Ja, om tre minutter tror jeg Mathias får plass I en fyrstikkeske. Var det et spørsmål om det var noen premie til den som vant, eventuelt? Annet enn ære og... Du kan få 100 kroner. Det holder med å se Mathias sånn. Etter all den drittslingen jeg har fått, så det her god betaling. Ja. Tusen takk til alle som følte denne svært ujevne og feige kampen med en profesjonell voldsutøver på den ene siden og en stakkars uskyldig uforvarende sportsjournalist I det, det andre hjørnet. Takk for du stilte opp en del. Lykke til. Det vel U23 EM som neste målet ditt. Ja. Så får du bare lykke til med OL-satsingen din. Håper du møter bedre sparring enn meg på veien ditt. Det trenger du, tror jeg. Ja, det får jeg. Takk for det.